De fikk en opplevelse for livet, de ansatte i Bømlo brann og redning, som brukte ferieukene sine på en hjelpesending til Bolivia. Det som skjedde på brannstasjonen da, i forbindelse med at vi overleverte denne gaven til de, brannklær og verktøy og forskjellige sånne ting, så hadde de en voldsom markering på det. Da kom storsjefen, politisjefen, brannsjefen, det var liksom han som hadde ansvar for begge etatene, han stilte. Og da når vi stod liksom parade der, når han entret podiet og nasjonalsongen kom og mannskapene mine tok av seg huet og sång nasjonalsongen, da er vel noe av det sterkeste jeg har opplevd i brannvesenet, tror jeg. Det var virkelig rørende å se når vi leverte ut. Vi hadde en samling på barnehjemmen der vi leverte ut klær som vi hadde med til ungene der nede. Og den gleden og de store, blanke, fine øynene, hvor glad de var for å få seg nye klær. Og la spesielt merke til en liten gutt som satt med samme bord som meg. Han fikk ett og ett plagg bort, og han bretta det fint sammen og la det i fine budder. Det var nett så, det var militært og stod og passet på klærne sine. Det var jo julekveld og bursdag, så det var jo alt på en gang for han. Så det var helt fantastisk å se. Vi kjente vel alle en klump i halsen da, og faktisk så jeg at det var folk som måtte ta seg en liten time out også. Så, men det er godt å se. Presten på Bømlo har sjelden tatt med seg et lignende team av lokale ildsjeler. Det var en veldig flott og stor opplevelse. Og føler det at han blir bakket opp av personer i den menigheten og den bygden der han arbeider, det er veldig fint. For jeg har jo vært engasjert for Bolivia mesteparten av livet mitt også. Besøket på barnehjemmet gjorde sterkt inntrykk på tøffe brannfolk. Men møte med yrkeskollegaene i Bolivia, som jobber under langt mer krevende forhold, preger de også. Inntrykkene er jo, de henger jo på en snor alle sammen. Det er klart altså, det med brannvesenet og høre når de forteller at de får masse utstyr fra både England og USA som faktisk alt ikke er brukende. De får donasjoner, men det er ødelagt allerede før de får det. Det ga inntrykk på meg da, kan du si, for det at det skal ikke være sånn at vi skal gi vekk noe som ikke kan brukes. Hvis vi gir vekk noe, så skal det være noe som kan brukes videre, og som kan gjøre nytte, rett og slett. Det synes jeg var litt sånn ekkelt, hvis jeg kan bruke det ordet. Og da tenker jeg at ja, vet du hva, jeg håper det vi har med oss, at det kan være tatt godt imot. Og det ble det absolutt. Jeg fikk snakke med en kar som satt og på en måte ventet på utrekkinger, og han satt og så litt på gravebordet og ser at det her er det masse som vi faktisk har bruk for. Her er det masse som vi kan ta nytte av, og det gleder vi oss veldig til, sa han. Og det var stort, veldig stort altså. Hvis du ser på det vi har igjen, altså hvis vi sammenlikner med en vanlig ferietur, du reiser til Spania i 14 dager og kommer hjem, så er du ferdig med det. Tenk aldri mer på det. Dette er noe du har med resten av livet, det opplevelsene deres. Så utrolig sterkt å se.